Den heter Erik Sture Larres stiftelse til friluftslivets fremme. Altså, her foregår jo ikke heldigvis annet enn boklig opplæring i gapaukene, og her skal det foregå teltslagning, matlagning. Her skal du gjerne dra opp barneteater. Hun der blekkspruta-dama, hun vil forferdelig gjerne det. Og så den aktiviteten den er her. Men jeg vil forferdelig gjerne ha blekkspruta-dama her oppe og til å drive med. Det viser seg at akustikken er så bra at du kan ha konserter der. Så han Bjørnstad, han vil ha det. Kjetil Bjørnstad. Ja, altså, jeg har jo ingen annen praktisk erfaring enn gjennom faren min, ja. Og ja, han var marineoffiser av yrke, og han truet mannskapene til å ha morgengymnastikk, og ble marines upopulæreste mann. Så jeg måtte jo stå opp der en halvtime før. Han kanskje drev meg litt i landet da jeg kom ut til Marika, for å si det sånn. Så det er veldig, veldig avgjørende egentlig at man har en pådyttelse et eller annet sted. Voksenperson. Ja, voksenperson. Og så må jeg hele tiden tenke på, jeg skal lage for barna, men jeg må også lokke foreldrene til å komme hit. For ellers så kommer ikke barna hit. Kommer ikke. Det er ingen som kjører dem. Så derfor er det litt rande kanskje sånn på siden. Det er veldig mye her som interesserer voksne mennesker. Og det skal det være. Fordi at det er sånn nå. Men det var sånn i min tid også. Da. Men vi hadde bare ikke de samme midlene. Jeg synes det er ganske håpløst at de ikke har noen, og derfor så vil jeg ha en foreldrene. Derfor liksom dette her er litt voksne, men det er for barn. Jeg fortrinnsvis, men jeg, som jeg sa i stad, jeg gjør ingenting av at en 20-åring begynner å gå i Markal. Om han er 30, eller 40, eller 50. Det er aldri for sent. Jeg må være god til å prate nå. Ja, han er det. Men jeg er overbevist om at det jeg sier er riktig. Det er sikkert ikke gærent. Men jeg er overbevist om selv at det jeg gjør, det er riktig. Ja, selvfølgelig. Råd? Nei, altså, det behøver ikke. For hvis de begynner å bruke marka, så faller det i seg selv. Det er ingen. Og enhver, det er så mange muligheter i marka, at det skulle være rart å treffe det mennesket som kom ut av marka og sa at nei, det var ikke noe interessant. Den har jeg aldri truffet, og den tror jeg aldri jeg kommer til å treffe.